Ek is okay, of hij vrouw vallen. Ek is okay, of miste troen. Og bryte med familie og menighet. Og havne i en gudløs situasjon. Ikke noe gilt å lese Paulus. Når du lever i synd og i hor. Ikke noe gilt å synge salmer. Når du elsker både søster og bror. Og så jævlig vanskelig det skal være å være kristen i dag. Og så jævlig vanskelig det skal være å være kristen i dag. Det ikke noe greit å være lydig mot de myndigheter Gud har satt inn. Det ikke noe greit å være anarkosyndikalist og lese Romerne 4:3 i lys av Bakunin. Det ikke noe show å være veganer når du hører om Peters visjon. Om svinekjøtt som faller som manna. Om lett på bordet til indre misjon. Og så jævlig vanskelig det skal være å være kristen i dag. Og så jævlig vanskelig det skal være å være kristen i dag. Og så jævlig vanskelig det skal være å være kristen i dag. Og så jævlig vanskelig det skal være å være kristen i dag. I dag.